Jeg har valgt et større utviklingsstudie fordi jeg har lyst til å lære om verden og hvordan den henger sammen, og særlig med fokus på det globale sør. Og ikke minst at jeg får lov å dra på feltarbeid allerede i bacheloren. Jeg vil veldig gjerne fortsette å drive med forskning og gjerne kunne undervise på universitet, eller eventuelt jobbe i en organisasjon. Et godt tips tror jeg ville vært å spørre seg selv, er du opptatt av urettferdighet? Har du lyst til å lære om hvordan verden henger sammen i ulike prosesser? Og ikke minst, er du gira på å dra på feltarbeid i bacheloren? For det er det bare vi som får.